sånn som han snakker med. Det er herlig, jeg har hatt hjelp. Jeg tror det kom noen i utro. Og det ene av vennene mine som jeg tror jeg er litt usikker står mellom tre personer. Ah, du får et syn, ja. Du ser hva som ser ut. Ok. En penne, ja, ok. Mørkt, krøllete hår. Ok. Stort, stort høyre. Ok, ja. Ok, sånn da. Og trang genser, ja. På en t-skjorte, ok, ja. Og han er litt sånn lubben, ja. Ikke alt for, ikke alt for lang, nei. Ok. Ok, ja, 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 jeg tror jeg, ja. To unger, ja, men da tror jeg vet henne. Krølla hår, stort hår, trang t-skjorte og to unger. Ja, det tror jeg vet henne.